Hallo, hallo, YouTube, og velkommen tilbake til en ny episode av Survival Games. Oh yeah! Jeg tror dette her er episode 27, hvis ikke jeg tar helt feil. Nå har jeg laget en god del med Survival Games-episoder, så det er jeg litt usikker på. Åh, herregud, nå har det skjedd noe sånn rart med skinna igjen. Åh, nei, jeg tror vi bare starter. Faen, jeg feller alltid på parkour. Hver gang. Hver gang skal jeg felle på parkour. Ok, ok, folkens, se nå, se nå. Skal jeg ta parkouren, eller? Hæ? Hæ? Oh, oi, jeg glemte å hoppe. Ok, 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 se nå, folkens. Ikke noe problem å ta den parkouren her, vet du. Det er så lett at det ikke går an. Herregud, give me challenge. Ok, vi prøver den siste gang, vi rekker den siste gang. Kom igjen, kom igjen da. Oh, oh. Oh, get the camera. Ok, jeg dør hver gang. Greit. Aha, siste hoppet. Ah, jeg klarte det! Much wow, many parkour, so beat, very congrats. Takk, takk. Takk Doji, eller Dogi, som det heter. Åh, vi hopper over hit. Åh, shit ass, parkouren fortsetter. Den tar aldri slutt. Oi, ok, nå tok jeg faktisk slutt. Ok. Se her. Jeg har crafta, jeg har fått en bug. Ok, ok. Åh, jeg fikk byttet plass på dem. Det skal ikke være mulig, tror jeg. Eller, skal det? Jeg har i hvert fall byttet plass på dem. Shit, jeg fant en buggy hive, tror jeg kanskje. Eller, gjorde jeg? Jeg vet ikke. Det ser ut som at det mangler noen folk her, da. Ok, det mangler noen folk, men det er greit. Da er vi mindre folk. Da blir det lettere å vinne. For i dag skal jeg nemlig vinne. Jeg skal i hvert fall vinne over deg. Et blått og et rødt øye mann. Herregud. Tror du har en sjans? Men... ok, ok. Da, se nå. Full diamant armor med en gang. I hvert fall litt bra ting. Ja. Det hjelper ikke så mye det. Burde jeg løpe nå? Ja. Ok, greit. Greit. Jeg bare døde. Greit. Ok, greit. Oh shit, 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 shit. Vi starter. Jeg skal gå for den kista der. Oh, iron. Og sverd. Da er det på tide å slakte. Ha det bra, folkens. I do cut. Ok, alle stakk. Fishing rod. Ingenting. Greit. Da går vi inn her. Let the slaughter begin. Det er i timer, dere. Det skal jeg fortelle til mora deres. Batman, kom her. Ingen liker deg. Oh. Oho. I got them skills. Jeg får ikke droppe items. Bare fordi jeg har en mod installert som heter Item Physic Mod. Som kommer på Ludelaben, holdt jeg på å si. Men den preventer meg tydeligvis fra å droppe ting nå. Det er litt rart. Ikke bare litt rart, det er veldig rart. Nå fikk vi i hvert fall sko. Vi tror vi bare kommer oss gjennom her. Er det flere kister her egentlig? Der er det en, vet du. Perfekt. Oh, hjelm og greier. Ok, da er vi klar for kamp. Jeg trenger egentlig et bedre sverd, da. Hei, du. Kom her, da. Slåss med meg. Ikke det, nei. Oi, hvem er du? Oi, ikke vær inne med... Oi, Minecore-kappe. Oi, det var sexy. Du var på Minecore, du, altså. Du forsvant, greit. Jeg har ikke venner. 10 sekunder til start. Og alle er klare, til og med jeg. Jeg går for den kista der, ok. Ok. Unna vei, jeg skal ha alle itemsa. Den kaka skal jeg få la. Der var det dårlig. Ok, vi stikker da. Slå alle når du kan. Det var så morsomt å poke folk liksom i spawnen der. Jeg vedder på at jeg kommer til å bli drept nå, jeg føler seg på det. Oi. Jeg visste du kom etter meg. Ha det bra. Vil ikke leke med deg. Sånn. Ha. You just got owned. Skal du slåss med meg også nå. Sånn. Der fikk du, vet du. Flere som er ute til bråk. Han der borte har armor. Det hadde vært litt greit å drepte han. Siden han... jeg tror han har iron chestplate, ja. Ser sånn ut. Åh. Tenk hvis jeg får drept han, da. Det hadde vært helt optimalt. Kom bare. Jeg vet at jeg ikke har armor og sånn, men... jeg er klar fortsatt å drepe deg, vet du.
Nei! Shit, nå starter vi, nå starter vi, nå starter vi! Jeg fikk i hvert fall en hjelm. Jeg vil ikke dø nå. Jeg blir forfulgt. Jeg gidder ikke å bli for... hvorfor skal du drepe meg? Ikke drepe meg! Dette har vært Survival Games, folkens. Husk å trykke på like-knappen hvis du vil se mer av Survival Games. Så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!